Velkommen til Startup Lab, stedet hvor de ambisiøse teknologigründerne bygger sine produkter og tjenester. Siden 2012 så har vi hjulpet over 400 startups med å skalere. Noen av de kjenner du kanskje, sånn som Kahoot, Remarkable og Tise. Her på Startup Lab så handler det om gründerne. Og derfor har jeg i dag lyst til å introdusere dere for en av våre unge og kanskje mest ambisiøse gründere, nemlig Markus fra Gameflow. Hei Markus. Hei Åshild. Du, dere jobber jo innenfor e-sport, og hva er egentlig e-sport? E-sport, det er konkurransebasert gaming, så akkurat som i alle andre sport så handler det om at lag konkurrerer mot hverandre på et profesjonelt nivå. I turneringer og ligasystem rundt om i verden så er det rett og slett organisert konkurransespilling da. Og hva er det dere skal gjøre innenfor e-sport? Jo, vi i Gameflow så bygger vi en underholdningsplattform, litt sånn streamingplattform da, som Netflix og TV2 Sumo og sånne ting, der en skal kunne samle alt av e-sport i hele verden egentlig, og se det på en plass. Hva fikk det til å gå i gang med gründerlivet? Altså, visjonen eller ideen bak det prosjektet her, den er jo egentlig 7 år gammel. Men det var på et tidspunkt der jeg ikke hadde begrep i det hele tatt om at jeg skulle blande meg inn i å gjøre noe med det. Men etter hvert som tida gikk og det var ingen andre som på en måte fiksa det problemet jeg hadde sett, eller drev bransjen i den retningen jeg hadde en visjon om da, så ble det mye mer aktuelt å faktisk ta sats og gjøre noe med det. Så jeg samlet et team da, rett og slett. For en sommer hjemme i heimbygda vår fikk vi låne et lokale, og der sov vi på gulvet, og det var dag og natt. Det var den klassiske gründerstarten. Når sommerferien var ferdig da, så var det tilbake til Bergen, og da kom vi inn på Startup Lab. Så da startet reisen vår her. Jeg vet jo at ingen gründerreise er en dans på rosa. Hva er det som har vært utfordrende på veien? Nå har vi holdt på i snart 2 år å jobbe aktivt. Vi har stanget så mye i veggen, for det har liksom ikke falt helt på plass. Men nå for litt siden så hadde vi en sånn, et åpenbaringsøyeblikk der liksom, det var et slags gjennombrudd da, at ok, der er det. Nå, der sa det klikk. Og det var så deilig. Jeg begynner nesten å grine fordi det har vært så mye hardt arbeid, og du har gått så lenge og ikke ant hvor tid den følelsen skulle komme da, at nå er vi trygge på det her. Det er noe med det der å ha tålmodigheten til å holde ut, for det tar lang tid, du aner ikke hvor tid det kommer, men ja, det kom til slutt, og det har Startup Lab-miljøet og teamet i Startup Lab vært ekstremt viktig for. Har du en siste beskjed til de som går med en gründerdrøm i magen? Det er mange som kommer til å mene veldig mye om det du gjør. Så skal en selvfølgelig lytte til erfaring, men det er ingen 2 case som er like, og det er du som kjenner ditt case best, så du må på en måte gjøre det som føles riktig, og ikke føle at du må gjøre det andre sier. Vil du vite mer om gründerlivet og hvordan du kan starte din reise her fra Startup Lab? Kom innom oss i Innovasjonsdistriktet, så tar vi oss en uformell kaffeprat.